KrF og Venstre takket FRP og kunne juble for at Siv Jensen verken klarte å kutte i antallet kvoteflyktninger eller en krone i bistand. Vi skal også i 2021 ta imot 3000 kvoteflyktninger. Et nederlag for Siv Jensen. Gang på gang denne høsten har lovnaden til velgerne vært krystallklar. I budsjettforhandlingene så kommer vi nok til å gjøre det rimelig klart at vi ikke støtter regjeringens forslag om å ta imot like mange kvoteflyktninger neste år som de vedtok i år. Kommer ikke på tale, det får ikke Fremskrittspartiet støtte. Og hør også på Sylvi Listhaugs lovnad til velgerne. Det er fullstendig uaktuelt for Fremskrittspartiet å være med på det, så her er det bare å kutte antallet hvis man skal ha en avtale med oss. 3000 kvoteflyktninger, hva sier du da? Nei, det er helt uaktuelt. Mellom 0 og 2999 OK? Ja, vi skal i forhandling om dette her, men det er i hvert fall helt uaktuelt med 3000. Siv Jensen, Sylvi Listhaug har sagt 3000 kvoteflyktninger er helt uaktuelt, da får de ingen avtale. Du har sagt det kommer ikke på tale å støtte et like stort mottak av kvoteflyktninger neste år som i år. Hvordan kan du da godta 3000 kvoteflyktninger neste år? Som jeg sa i går, så var dette ikke en løsning Fremskrittspartiet ønsket seg. Vi skulle gjerne sett at det ikke kom en eneste kvoteflyktning til Norge neste år. Vi har valgt å støtte dette budsjettet subsidiært, som det heter, fordi vi står midt i en pandemi. Og denne forklaringen din om pandemien, det var pandemi da dere kom med disse løftene også, så den forklaringen holder jo ikke. Den forklaringen holder fordi jeg har hele tiden sagt at det er helheten i dette som må avgjøre. Det kommer ikke på tale å støtte et like stort mottak av kvoteflyktninger neste år som i år, sa du. Jeg tror ikke programlederen hørte hva jeg sa da jeg presenterte denne løsningen i går. Jo, jeg gjorde det. Løftet lød fra Sylvi Listhaug. 3000 kvoteflyktninger er helt uaktuelt, da får de ingen avtale. Hva gjør dette med troverdigheten deres når dere skal komme med nye løfter før valget? Jeg tror velgerne er utmerket klar over at et parti ikke kan få 100% gjennomslag for sine ting. Hadde det vært opp til Fremskrittspartiet, så hadde det ikke kommet noen kvoteflyktninger neste år. Men det er nå en gang sånn at det er den asyl- og innvandringspolitikken som til enhver tid føres, som avgjør hvor mange mennesker som til syvende og sist kommer til Norge. Men dette løftebrøtet, skal vi avslutte med det? Og nei, fordi